her da, har vi bikket over denne her juletida, og vi finner frem fiskeistonger. Så i dag er det rett og slett ute i Boknærfjorden, og skal prøve på litt havfiske. Ja, da er vi nå i kommet til Bukken her, og skal treffe Stian Sveland. Her er det, Sveland. Du klar? Nå skal vi ut og feske. Nå skal vi feske, ja. Ja vel, Sveland. Første fangsten i dag er på, i hvert fall. Hvor kjem det flest? Så her, ja. Det gud. Det var i hvert fall jævla smak til det. Hvor så den, du? Se den, du! Ja, vi fisk begge to her! Her, ja. Det var greit, ja. Ja. Ja, nå har vi hatt en ok start. Så nå flytter vi oss litt lenger opp i gradene her. Ja, vi er nå vær grunn da. Jeg må si det at du er i hvert fall en torskefesker. Det er noe rett og sort. Det er det. Hva sa du? Du sa du hadde noe svært. Ja, det er sikkert fint. Det er litt hyttelig. Flexi stanger. Det er småfest. Det var en sværing. For en tidssværing.
er noe sånn at det er det yngste som får drittjobben. Nei, så gamle som får det. Det er vel heller riktig det, ja. Siste forsøk bort under Boknøysen for Runo. Vi må se der. Det har vært lite torsk for i dag. Mye sei og lyr. Kun en liten torsk som ikke nådde minste målet og overlevde. Tatt meg med på en veldig god plass. Vore her i ukesvis totalt og fisk. Men aldri fått en fisk. Men det er en veldig bra plass. Det er en jævlig god plass. Dette er gammelt da. Dette er gammelt, ja. Ja vel. Kjælen. Gille. Kjekk på små stenger. Kjempa med den fisken her i hvert fall i en halvtime. Nå får vi se. Gille. Hva som skjer med her, selen? Gille. Gille. Sæler liker å gjøre det litt spennende, sånn. Skal du bare få den torsken opp i båten, da? Gille, sæleren! Fisk, det er matfisk. Nå er det, sæleren. Det er en liten fisk. Det er en liten, det kjører man. Det var nå i hvert fall en torsk, men litt liten. Sæland, hva har vi funnet ut i dag om akkurat om vindretningen? Vi får fisk på nordavind. Men jeg tror ikke hvem som helst får det til. Nei, det er Team Stian. Og, ja, og de. Gille. Gille.